Vi hører en gammel vals og en pols fra Glåmos og Aursund-traktene. Programsekretær Rolf Myklebust hadde samlet noen av de beste spillemennene i landet til denne folkemusikktimen i Store Studio. Ragna Brenno Frydenberg spilte på gammel Langeleik med dokker til, og programmet ellers sto helt i Langeleikens tegn. De som har villet redde Langeleiken fra glemselen har fått lagd nye modeller. De unge Langeleik-spillerne overbeviste om at instrumentet nok kan få sin renessanse, blant annet takket være Boris Borisovs initiativ.